I dag så skal vi få høre mer om tekstiler fra senmiddelalder. Og det er veldig hyggelig å ønske Ingrid Lundland Nødseth velkommen som foredragsholder. Ingrid diskutert, var det sist år, eller var det siste år? Det var i mars. Ja. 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 Helt ferskt. Ja. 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 Og Ingrid jobber nå å undervise på Institutt for kunst og medievitenskap. Stemmer. Ja. Og så har du fortalt at du skal gå med et postprosjekt over jul, så det veldig spennende. Men i dag skal du få snakke om denne tematikken her, Leine Hellige, tekstilretorikk i senmiddagen, kirkerom. Og så åpner vi for spørsmål og kommentarer til Ingrid sitt innlegg etter at du er ferdig. Fint, ja. Først av alt så må jeg takke deg, Merete, og kunnskapsbyen Trondheim og det Kongelige Norske Vitenskapsselskapet for at jeg får muligheten til å komme hit i dag og fortelle om forskningen min. Og som Merete sa, da, så er jeg kunsthistoriker og har ganske nylig, føles det ut som i hvert fall, disputert med denne avhandlingen som handler om tekstil fra nordisk senmiddelalder. Og i dag så tenkte jeg å gi først en kort presentasjon av prosjektet mitt, og så skal jeg fokusere på tre eksempler eller caser. Så først vil jeg si litt om alteret, og så skal jeg se på hvordan tekstil ble brukt i forbindelse med middelalderens relikviekult. Og så skal jeg snakke litt om biskopen og biskopens klær til slutt. Og i avhandlingen min så har jeg en forholdsvis bred inngang til tekstiler, både i forhold til tid, jeg ser på perioden fra 1400 til 1550, men også i hvilke typer tekstiler jeg ser på, hvor jeg inkluderer liturgiske plagg, altså klær som presten, biskopen, de geistlige brukte, men også tekstiler som ble brukt i forbindelse med alteret og i relikviekulta. Skal vi se, hvis vi begynner med der. Og hvis vi går inn i et middelaldersk kirkerom i dag, sånn som det her, som er fra Gildeskål gamle kirke, så fremstår alteret på mange måter som nakent, hvis vi sammenligner med hvordan det ville ha vært i middelalderen. Og her er det riktig nok en liten rest av middelalder til stede, i denne vevde alterbrunnen, som dere ser helt øverst på alterbordet, som en rekonstruksjon av et tekstil som ble brukt i Gildeskål i middelalderen. Det originale tekstilet har dessverre gått tapt. Men liturgiske tekster beskriver da hvordan denne type alter var kledd opp i lag på lag med tekstil. Og på predellene, altså det nederste feltet, på en altertavle som er bevart i Århus domkirke, og som fremdeles står der i dag, så finner vi det her maleriet av Bernt Notke, som viser Gregormessen. Og denne type Gregormesse-motiver er veldig fin for å undersøke kompleksiteten og rikdommen i middelalderens tekstilbruk i kirka og i katedraler som det her var, da. Og i det maleriet her så er alteret dekt med et rødt stoff som går ned over fremsiden av alteret, utover trappa og ned gulvet. Kanskje var det et fløyelstoff eller en silkebrokade. Og så ser dere at det er en hvit alterduk som dekker alterbordet. Ofte kunne det da være flere lag av denne typen alterduker. Og det er også en alterbrunn som minner litt om den som er rekonstruert i Gildeskål,
på helt øverst på alterets forside. Den alterbrunnen her ser ut som å ha sånne metall, store metallmynter, og det har vi bevarte eksempler på fra Holarkatedralen på Island. Vi kan også legge merke til at det er en liten hvit duk som ligger, ja, nå har jeg ikke noe pek med, men hvis dere ser under kalken, så er det en hvit duk som ligger der, og det var den duken som ble brukt for å pakke nattverdsbrødet med, altså korporalsduken. Og i tillegg da, så er det jo den her, alle de rike tekstilene som biskopper, prester, diakoner og medhjelpere har på seg i kirkerommet. Og det her viser hvordan det er en sterk kontrast da, mellom hvordan middelalderens betrakter kan ha møtt alteret, og hvordan alteret kan se ut i dag. Og på tross av et stort korpus av forskningslitteratur som sier noe om alteret, ja, takk, sier noe om alteret, og alterets bilder og visuelle kontekst og rom i Norden, så vil jeg jo peke på at alteret på mange måter også er nakent i denne forskningslitteraturen. Fordi tekstiler har hatt en veldig liten rolle i den forskningen som har blitt gjort på alteret. Og sammenlignet med andre kunstformer, sånn som maleri, skulptur og arkitektur, så har tekstilene ofte vært utelatt fra de store oversiktsverkene. Og den forskningen som finnes, den er ofte gjort fra et mer tekstilteknisk perspektiv, sånn at kunsthistorikere har ikke jobbet så mye med det her tekstilene. Da. Og hvis vi nå ser på samtidskunsten, så har jo tekstil gått fra å ha hatt en mer sånn marginal rolle til å bli en veldig viktig del av samtidskunstfeltet. Men i middelalderstudiene da, så er det fremdeles et sånn misforhold som gjenspeiler gamle hierarkier. Og det er viktig å poengtere at den skjevheten ikke representerer tekstilens faktiske rolle i middelalderen. Og jeg argumenterer jo for at tekstil var veldig viktig for opplevelsen av rommet i kirka, og for den middelalderske messen. Og vi har jo et bredt kildemateriale som indikerer hvor viktig tekstilene har vært for kirkerommet og for menneskene som brukte dem. Og i tillegg til bemalte representasjoner, da, så har vi jo, som jeg nevnt, en rekke skriftlige kilder. Men det sterkeste beviset er jo de bevarte tekstilene selv som vi har. Og det inkluderer jo alterfrontaler, som dere ser et eksempel på her. Alterbrunner, alterduka og korporalsduka, det har vi veldig lite bevart av, bare noen få fragmenter. Men vi har en gruppe korporalsvesker, bursa, fra Island. Og det var sånn rikt utsmykket punger, hvor den her, skal vi se, prøve å peke, hvor den her duken som man pakket inn nattverdsbrød med, kunne oppbevares. Og de kunne stilles ut på alteret og være en del av utsmykningen på alteret. Og så har vi jo messeskjorta, som de geistlige brukte. Vi har dalmatika, messehagla, korkåpa og mitra. Og det her er tekstiler som det finnes til dels mange bevarte eksempler på i de nordiske museene og katedralsamlingene. Så gjennom å undersøke det materialet, så vil jeg med avhandlingen sette et lys på hvilken rolle de tekstilene har hatt i kirka. Og med utgangspunkt i denne tekstile overfloden da, som vi ser i Notke sitt maleri, så spør jeg i avhandlingen hva det var tekstilene kan ha oppnådd i kirkerommet. Det betyr at jeg har ikke fokusert så mye på proveniens og teknikk, men mer på konteksten i kirkerommet og hvordan tekstiler har påvirket opplevelsen av å være i det rommet. Så bare litt kjapt om området jeg har kikket på. Jeg har avgrenset til det som i middelalderen var området som lå under kirkeprovinsene i Uppsala, Nidaros og Lund. Så dagens Norge, Sverige, Danmark cirka da, og deler av Finland og, ja, og Island. Ja, det er jo egentlig et veldig stort område å undersøke
I en doktorgrad, men det finnes det noen områder hvor det mye bevart og noen områder hvor det veldig lite bevart. Så det litt sånn misforhold i bevaringsgraden her da. Og så bygger jo forskningsspørsmålene mine på det her premisset om at tekstil var veldig, en veldig viktig del av middelalderens visuelle kultur, både for de geistlige, men også for folk som var i kirkene og katedralene. Men tekstil kan ikke fullt ut undersøkes eller forklares med tradisjonelle kunsthistoriske metoder, fordi tekstil som materiale er jo veldig annerledes enn maleri og skulptur. Tekstil er noe som vi forbinder med bruk, altså det er noe som brukes til å kle på oss selv, eller kle på kleding et rom, beskytte, dekke over, avdekke. Så helt fra starten så var det viktig for meg å også ha fokus på det her funksjonelle aspektene ved tekstiler da. Og de tekstilene som jeg har sett på, det er liturgiske tekstiler. Og det er tekstiler som da brukes i messeritualet, eller brukes i liturgien, enten det er klær eller altertekstiler, eller det er knyttet til relikviene. Og alle de tekstilene, de var en del av ars sacra, altså det var hellige tekstiler. Og det betyr at de ble velsignet av biskopen før de ble tatt i bruk. Og det ser vi et eksempel på her, fra en illuminert bokstav fra et manuskript fra Frankrike, hvor biskopen står med denne lille korporalsduken i hånda, og fremsier en bønn som velsigner det tekstilet før det kan tas i bruk. Og det at de tekstilene her var hellige, det hadde jo også konsekvenser for hvordan de ble kunne behandles i kirka. Og det finnes statutter bevart både fra Norge og fra Sverige som sier at det er veldig viktig at det bare er prestene som vasker dem, og at kvinner ikke skal røre dem. Men så virker det som det var vanskelig å opprettholde, sånn at det er noen sånne modifikasjoner. Kvinner kan vaske noen type tekstiler, eller hvis at prestens medhjelper først skylder det, så kan en kvinne vaske det etterpå. Og det er klart at det var veldig viktig å holde de tekstilene her ren. Og det står i de samme statuttene at presten må betale bøter hvis alterduken og korporalsduken ikke er helt hvit og ren. Så i hvert av de fem hovedkapitlene så ser jeg på tekstiler fra de her ulike kategoriene som jeg har snakket om. Relikvietekstiler i kapittel 3, altertekstiler i kapittel 4, og så tekstilene som er brukt for å pakke inn det her nattverdsbrødet i kapittel 5, og liturgiske klær i kapittel 6 og 7. Og alle de tekstilene som jeg snakker om her, de ble brukt for å både å vise fram og pakke inn det hellige, gjennom å bruke lag på lag med kostbare stoffer. Og et eksempel på det som viser det, det er jo relikviene. Og kunsthistorisk forskning på relikvier, de har ofte fokusert på relikvaria. Relikvaria er jo den beholderen som et relikvie oppbevares i. Forskningen har fokusert på relikvaria som er laget i edle metaller, i gull, edelsteiner, som dere ser noen eksempler på her. Og igjen så har ikke tekstil vært like mye diskutert, selv om tekstil representerer en sånn grunnleggende form for innramming av relikvier. Og for å si litt mer om tekstil og relikvier, så vil jeg ta dere med tilbake til år 1489 og til forberedelsene til en stor kirkefest i Sverige. Og det her er et kirkerom som noen her sikkert kjenner. Det er fra katedralkirka i Vadstena i Sverige. Og det er en treskipa halvkirke som ble bygget. Byggingen startet i 1370.
Og vi har en øyenvitneberetning her, og det det ganske sjeldent at vi som forsker på middelalderting har. Så bare det i seg selv veldig spennende. Vi har en beretning som skrevet ned av en Birgittiner munk, som forteller om forberedelsene til denne kirkefesten, som forteller om alle menneskene og de kirkelige delegatene som kommer til festen, og også om seremoniene som fant sted. Og det som interessant også med den kilden, det at den sier mye om hvordan tekstil ble brukt i kirkerommet. Vadstena, det var jo en av de mest innflytelsesrike klostrene i middelalderen Skandinavia. Og i juli 1489 så ble det altså startet forberedelser til en stor fest. Kirka ble rengjort, og alle løse deler ble flyttet ut av kirkerommet. Det vil si, benker i skipet og sånn ble flyttet ut, sånn at kirka skulle fremstå som helt ren og romslig. Og det står også at for å forhindre at lufta i kirka skulle bli for tung, så tok man ut glasset av noen vinduer for å slippe frisk luft inn i kirkerommet. Vakre tepper ble spredt utover gulven, og alterene ble rammet inn med gardiner av silke. Stoler med fargerike puter ble så satt forrest i kirka for de mest høybårne gjestene, og det ble hengt opp tekstiler langs veggene med malte bilder. En stor lysekrone som var formet som en birgittinsk nonnekrone av hvitt metall, med sånne røde steiner og med 63 brennende lamper ble hengt midt i kirkerommet. Og anledningen for denne store feiringen, det var translasjonen av Katarina den Hellige, datteren til Sankt Birgitta. Og translasjonsseremonier, det var store kirkelige feiringer, hvor relikvien ble overført fra en grav og til et skrin eller en relikviebeholder. Det var også store folkefester med gjøglere, musikk, god mat. Prekena ble holdt både i kirka og utenfor kirka, og det var mange prosesjoner. Denne feiringen den foregikk over flere dager, og Ragnvaldsson skriver at det ble regnet som et stort mirakel at ingen folk ble klemt til døde under feiringen. Det var også et stort mirakel at folk ikke ble så full som de vanligvis ble på slike folkefester. Så det var virkelig en hellig feiring. I forkant av translasjonen så hadde en delegasjon av geistlige, og også representanter fra de rikeste familiene i Sverige, reist til paven for å legge frem saken om at Katarina skulle helgenkåres. Og seremonien i 1489, det var liksom et viktig første steg i den prosessen, og den beviste eller bekreftet at Katarina hadde levd et hellig liv. Vi har ingen avbildninger fra det som skjedde i Vadstena i 1489, men denne manuskriptilluminasjonen viser translasjonen til Sankt Hedvig, og øverst her så ser dere hvordan grava blir åpnet, og beina tas ut av grava. Og nederst så ser dere hvordan de her hellige beina bæres i en prosesjon av biskoper og andre geistlige. Og translasjonen av Katarina i 1489, den gir oss også et godt bilde en god ramme for å diskutere tekstil i kontekst av relikviekult. Både fordi at tekstil nevnes en del i denne kilden, som jeg sa, men også fordi at det er bevart uvanlig mange tekstile objekter som kan knyttes til akkurat denne hendelsen. Og både kilden og de bevarte objektene viser hvordan tekstiler var til stede i hvert trinn av prosessen. Først så var jo Katarina gravlagt i en opphøyd grav i skipet i klosterkirka.
Og den graven var dekket av et rikt brodert klede. Øyevitneskildringen fra 1489 beskriver hvordan det her gravkledet hadde et nydelig bilde av Katarina, som var brodert i gull og silke og perler. Og i 1960 så var det noen konservatorer som jobbet med et alterfrontale fra Örebro kirke i Sverige. Det er ca. 10 mil nord for Vadstena. Og da oppdaget man at i det alterfrontale så var det gjenbrukt 4 border, og at det bordene opprinnelig da har utgjort rammeverket for det her gravkledet som har dekket grava til Katarina. Dessverre så er da det bildet av helgenen som har vært brodert i midten her, det har gått tapt. Det her broderte inskripsjonen, den refererer til en bønnebok i Vadstena som feirer Katarina som Sveriges skytshelgen, Suecia Patrona. Jeg vil bare vise dere også det her detaljbildene som viser broderiene og våpenskjoldene til Tott-familien, som var en av de mektigste familiene i Sverige, og som mest sannsynlig har vært involvert både i denne kanoniseringsprosessen, men også mest sannsynlig har gitt penger til at det her gravkledet ble laget på 1470-tallet. Det finnes et gravklede til bevart i Sverige fra samme tid, og det er gravkledet til den lokale helgenen Holmger fra Skoklosteret. Og det er fantastisk fint. Det er kanskje noen her som har vært og sett det. Denne lokale helgenen var også gravlagt i en opphøyd grav i klosterkirka. Og den graven var da dekket med det her broderte kledet. Det er brodert i gull og silke med reliefbroderi, som gir en sånn nesten skulpturell overflate. Og gjennom å kle inn grava med tekstil, så understreket man den hellige statusen til den som var begravd der. Og det var en kostbar og veldig slående utsmykning av grava. Øyenvitnebeskrivelsen fra 1489 sier at så gikk erkebiskopen og hans følge i prosesjon mot grava. De bretta det her gravkledet til side, åpna grava, og så tok de ut bein for bein. Og det her beinene ble, Katarinas bein da, ble vasket, kysset, det ble svingt røkelseskar over beinene og sagt velsignelser, og så ble beinene pakket inn i tekstiler. Ragnvaldsson beskriver også hvordan både biskopper og menneskene i kirka gråt av glede mens det her foregikk. Og jeg vil gjerne rett oppmerksomheten mot nettopp det her med at relikvene ble pakket inn i tekstiler. Som jeg sa, så er det forsket lite på bruken av tekstil i relikviekulten. Men det er bevart fragmenter av tekstile relikvieinnpakninger. Og skriftlige kilder forteller oss også at det her var vanlig praksis. Og her ser dere 2 relikviebeholdere i bergkrystall, som har sånne kammer som gjør at man kan se inn til det hellige. Men dere ser også at det man ser her er små tekstilpakker i rød silke. Slik at denne bruken av tekstil i relikvia indikerer at det å se det hellige, eller det å se relikvia, veldig ofte var å se på tekstiler. Og fra Vadstena så er det også bevart en sånn relikviepakke. Vi vet ikke 100% om den stammer fra translasjonen i 1489, men en av relikviene der i hvert fall står det på denne lille det her pergamentbiten som er festet på, at det er Katarina sin relikvie da. Det som også er interessant, tenker jeg, med denne relikviepakken som er delvis åpnet fra Vadstena, det at vi ser at det er mange lag med tekstiler rundt hver relikvie. Og så blir alle de her små pakkene med relikvier pakket inn igjen i en større tekstilbit.
Så den lagvise bruken av tekstil også et viktig element av relikviekulten. Neste steg var å flytte relikviene over i skrin og relikvaria. En relikvarie er jo som sagt beholderen som relikviene oppbevares i, men i noen tilfeller så ble det også brukt bursa eller små punger her for å ha relikvia i. Den her er igjen fra Vadstena. Det er noen få sånne gull eller forgylte ornamenter bevart, men det har da vært langs hele siden her, type gullornamenter. Og så er det vevde bånd med gulltråd og en brun fløyel. Og så kunne også selve relikvarien eller beholderen vært laget i tekstil, og det finnes det en gruppe av fra Vadstena-klosteret som dere ser her. Og alle disse beholderne har litt sånn oval form på boksen, og vi tror at det er fordi de har vært brukt eller laget for å oppbevare hodeskaller i. Og den ene har også en brodert inskripsjon her, som sier at den har vært... Det som har vært i relikvien er hodeskallen til en Sankt Gereon. En av de her relikviene er kjent som Linköping-relikvariet, fordi den kom fra Linköping domkirke til Historiska museet i Stockholm. Men vi vet nå at den opprinnelig ble laget i Vadstena. Hele skrinet er kledd inn i tekstil og i dekt med broderier i ørsmå silkesting i rødt, grønt og blått. Og det er også brukt gulltråd, og det har vært festet perler og metallornamenter på skrinet. Det ble laget av nonnen i Vadstena på andre halvdelen av 1400-tallet. Jeg vil gjerne vise dere også denne rekonstruksjonen, for den viser veldig effektiv måte hvordan objektet kan ha sett ut opprinnelig, og hvor rikt utsmykket det har vært. Alle de objektene her er jo strippet fra perler, medaljonger, gull er jo strippet fra objektene i etterreformatorisk tid, så det finnes bare liksom små rester igjen av det i dag. Forskere har også pekt på at den formen her, som er på toppen av lokket her, minner om formen på en brigittinsk nonnekrone med de her røde steinene. Og den visuelle utsmykningen sammen med en bit av et pergament som er funnet inne i boksen, gjør at vi nå tror at den her ble laget på 1470-tallet av nonnene i Vadstena, nettopp for å oppbevare hodeskallen til Katarina den hellige ved translasjonen i 1489. Og det støttes også av en beskrivelse fra denne øyenvitneberetningen, som beskriver hvordan Katarinas hodeskalle ble lagt i et velprydt kar. Etter at Katarinas bein hadde blitt vasket, velsignet og pakket inn i tekstiler, og etter at utvalgte relikvier ble plassert i egne beholdere, så ble resten av relikviene lagt i et skrin. Og også det skrinet var fullstendig kledd inn i tekstil. Og igjen så er vi kanskje vant til å se for oss helgenskrin som skrin dekt med metall, forgylt metall eller edelsteiner. Men denne typen husformet skrin som er dekt med tekstil var også vanlig i middelalderen. Her er den røde fløyelen dekket med metallornamenter, og mange av dem har våpenskjold stemplet inn. Og vi tror at det refererer til donasjoner som er gitt til skrinet av rike familier i Vadstena-området. Skrinet ble laget til Birgitta, altså Katarinas mor, på slutten av 1300-tallet, og så ble det pusset opp av nonnene før translasjonen.
Innvendig så ble det kledd med helt ny silke og nye broderier. Det kan vi dessverre ikke se nå, har ikke noen gode bilder av det. Men det ble også lagt til flere sånne metallmedaljonger før translasjonsseremonien. Ja, og så må jeg si at posisjonen til det her ornamentene er forandret i ettertid. Så dere ser at det er resta her av masse ornamenter som er fjernet. Så har man flyttet det som er bevart til lokket av skrinet. Da. Og hvis vi ser på det fotografiet her, så ser vi hvor effektfullt det her skrinet kan være i et litt sånn mørkere kirkerom, i lyset fra tente lys, da, hvor fint det skinner i det gullet, og også hvor effektiv den kontrasten mellom gullmedaljongene og den matte fløyelen er. Dette fotografiet gir oss jo kanskje en idé på hvordan middelalderens betraktere kan ha møtt skrinet i Vadstena for 500 år siden. Så disse eksemplene fra Vadstena viser hvordan tekstil kunne være til stede i alle stegene av ritualet, og hvordan de kunne både fremheve og gi visuell tilgang til det hellige, men også pakke det inn og skjerme det. Og igjen, det her med at det å se på relikvier i mange tilfeller var å se på tekstiler. Da skal jeg gå over til biskopen, og biskopen er selvfølgelig ikke det samme som en relikvie, men de representerer jo begge noe hellig, og biskopens paramenter eller klær pakker inn en verdslig eller fysisk kropp, og til sammenligning så var jo også relikviene i seg selv nesten verdiløst materiale, altså det var jord, bein, blod, støv. Men gjennom ritualet og gjennom innrammingen så ble det forandret til det mest kostbare i kirkerommet. Og tekstil var sentral da, i denne omformingen. Biskopen var seremonielt via til tjeneste, og han ble regnet som den helligste blant alle geistlige, med unntak av paven. Og den spesielle statusen den blir kommunisert gjennom klær. En biskop som er kledd for messe, han kunne ha på seg så mye som 18 lag med klær. Og i tillegg til bispeparamentene, ja, det er nok ganske tungt å ha på seg. Altså, en bispekåpe kan veie veldig mange kilo, så det begrenser også bevegelsen i rommet, absolutt. I tillegg til det klærne som var forbeholdt biskopen, så skulle biskopen også ha på seg klærne som representerte alle de lavere ordnene, prester, diakoner, fordi han skulle da symbolisere at han var en kroppsliggjøring av alle ordnene i kirka. Dermed så ble det mye klær. Han måtte ha på seg både dalmatika, stoler og messehagel. Og den tegningen her, den har jeg laget etter et alterfrontale fra Holar-katedralen på Island fra ca. 1500. Og den viser biskop Thorlakur kledd for messe, altså med en messehagel. Og bispeverdigheten vises gjennom mitraen, biskopringen, spesielle sko, hansker og bispestav. I tillegg til det klærne som er på tegningen her, så kunne han jo også ha denne kostbare og relativt tunge bispekåpa over de her klærne. For å komme nærmere den symbolkraften som ligger i biskopens paramenter, så vil jeg gå tilbake til en hendelse som skjedde i katedralen i Linköping, foran høyalteret der i 1463. Og ifølge den svenske rimkrønikan, Kronika Svesia, så det er en kronika som beskriver hendelser, blant annet fra livet til biskop Ketil Karlsson.
Han ble biskop i Linköping i veldig ung alder, bare 25 år gammel. Og han kom fra en av Sveriges mektigste familier. Og han fikk en veldig viktig rolle i Sverige, både som militær leder. Han ledet en stor opprørshær, men også som riksforstander i to omganger. Da han døde i Stockholm bare 32 år gammel, så hadde han blitt en av Sveriges mektigste menn. Men denne rimkrønikan, den beskriver hvordan biskop Kettil i en symbolsk handling klær av seg alle de her biskopsklærne og tar på seg full krigsutrustning foran alteret i katedralen. I Linköping la jeg ned min biskopsgrud og tok på igjen både skjold og spyd og kledde meg så som enhver annen mann som med våpen i strid vel kjempe kan. Å bryte, det har jeg blitt fortalt at det kan både bety å kjempe til hest med lanse eller å bryte med lanse i et slag. Så denne rimkrønikan, den beskriver en av- og påkledning som en viktig symbolisk handling. Og den korte teksten her sier også mye om hvilken makt det var som lå i klær, og spesielt i biskopens klær. Mitraen var det mest symboltunge plagget til biskopen, og det som virkelig identifiserte han som kirkens øverste leder. Og her ser vi en mitra som er utstilt, den var i hvert fall det inntil veldig nylig, i Historiska museet i Stockholm. Og den har mest sannsynlig tilhørt biskop Kettil Karlsson. Og man kan se på en av de her båndene som ville ha hengt ned langs ryggen til biskopen, så er det brodert et våpenskjold, hans personlige våpenskjold. Denne mitraen ble laget også av nonnene i Vadstena klostret på midten av 1400-tallet. Og den er laget med broderier i gull og silke og perler, edelstener og bysantinske metallarbeider. Og den rike materialiteten her viser at det er en veldig kostbar mitra. Det er en mitra preciosa. Den mitraen som bare skulle brukes til helt spesielle kirkefester og religiøse eller politiske ritualer. Og vi er jo kjent med det her med at klær har et potensial til å forandre hvordan en person blir oppfattet. Klær skaper folk, sier vi. Og forskning har vist at det å ha på seg et symboltungt plagg, som for eksempel en legefrakk, ikke bare forandrer hvordan andre oppfatter deg, men også hvordan du selv oppfører deg. Så det er også en ting som jeg har tenkt på i forskningen, hvordan det å ha på seg alle de her lagene med bispeklær påvirker den som bruker klærne, eller den som bærer klærne. Jeg undersøker også det her klærne som en form for materiell og visuell retorikk, som kan kommunisere med eller påvirke mennesker på en annen måte enn talespråk og skriftspråk. Og, jeg ser på denne bevisste bruken av lag på lag med kirketekstil som nettopp en slik retorikk som også påvirker den estetiske opplevelsen. Med andre ord, det her med at tekstil er viktig utover å være ren dekor eller utover den praktiske funksjonen. Klær kan omforme eller forandre en persons utseende og fremtiden, slik at grensene mellom kropp og klær viskes ut. Og for de kirkelige paramentene som middelalderens geistlige brukte, så var påkledningsritualet veldig viktig, og for hvert plagg man tok på seg, så skulle man fremsi bestemte bønner som minnet deg på hva hvert plagg symboliserte, og på denne forvandlingen fra en vanlig mann til Guds stedfortreder på jorden. Her ser vi et maleri som viser en biskop som vigsles, og en mitra preciosa, altså det her mest kostbare mitraen, plasseres på hodet hans.
Og legg merke til hvordan biskopens kropp nesten viska ut, og vi ser bare de her rike tekstilene, folda hender med hansker og bisperinger, og ansiktet som rammes inn eller krones med mitraen. Like viktig var ritualet som beskrives i Kronikas Vesia. Den offentlige avkledningen, hvor biskopen ble forvandlet fra et religiøst overhode til en militær leder, en mann som kan kjempe med skjold og spyd. Den handlingen symboliserte en sånn dualitet som lå i biskopens rolle på 1400-tallet. Middelalderens biskoper hadde en høy posisjon i det kirkelige hierarkiet, og de fikk denne bispeverdigheten sin direkte fra paven. Men samtidig så hadde de jo også stor verdslig makt og store verdslige ansvar. De kunne sitte i kongens råd, være lensherre med ansvar for store jordeiendommer og festningsverk. Og kanskje er noen her som har sett Vikings og kjenner den karakteren her. Den saksiske krigerbiskopen Hehmund, som også av vikingene blir anerkjent som en stor kriger. Jeg må understreke at klesdrakten på biskop Hehmund her er på ingen måte historisk korrekt, og at dette skjedde jo 600 år før biskop Ketil Karlsson kledde av seg i katedralen i Linköping. Men jeg tok med disse klippene fordi at de viser veldig godt det her rollebyttet som senmiddelalderske biskoper måtte ta stilling til. Og det rollebyttet ble understreket av en sånn totalt skifte i klesdrakt, fra kirkelige paramenter til full krigsutrustning. Og det rollebyttet var heller ikke uproblematisk. Fra kirkas side så ønsket man egentlig ikke at biskopa skulle holde på med krig og drap og voldelige konflikter. Men det er også en pragmatisk holdning hvor man forstår viktigheten av at biskopen overholder sine verdslige plikter. Og for å liksom navigere i det her så blir det veldig viktig å foreta et offentlig rollebytte. Ketil Karlsson avkler seg de biskopelige verdighetstegnene foran høyalteret i katedralen og tar på seg krigsutrustninga der. Episoden fra rimkrønikene, den viser også hvordan tekstil har en stor performativ kraft. Visuelle effekter som fanger lyset og som glitrer og skinner når den som bruker plagget beveger seg, fremheves som spesielt viktige karismatiske virkemidler. Og detaljbildene her viser jo Linköping-mitraen sine vakre overflater med perler, gulltråder og emaljearbeider. Og vi kjenner beskrivelser fra middelalderske kilder som forteller om hvordan denne mitraen rammer inn biskopens ansikt og utsmykker biskopens ansikt. Den tekstile strategien, en opphøying av det hellige gjennom tekstil, finner vi igjen på tvers av tekstile kategorier. Lag på lag med tekstil løfter fram statusen til det som er pakket inn. Men det som forskningen på kirketekstilet ofte ignorerer, det er jo at disse objektene ble båret og brukt av mennesker. Og det er også lett å glemme når man er i museet og ser for eksempel mitraen stilt ut i et monter, og vi kommer veldig tett på overflata, at den opplevelsen av å se tekstilet der er veldig annerledes i forhold til hvordan det ville ha vært i middelalderen. Og det er jo der denne type bemalte representasjoner er også veldig fin for å si noe om hvordan den konteksten kan ha vært. Tekstilmaterialitet er farget av ideer om håndverk, teknikk og tradisjoner, men også den estetiske opplevelsen og de effektene som overflaten kunne skape. Og i hvert av kapitlene i avhandlingen min så diskuterer jeg
hvordan man finner et sånt strategisk samspill mellom tekstiler I lin og de rike tekstilene. Den hvite linen, den kunne vekke assosiasjoner til Kristus, til ideen om renhet og uskyld, avholdenhet. Og liturgiske tekster forklarer hvordan lin symboliserer Kristus, fordi at linet blir treska og slått på samme måte som Kristus led for menneskene. Og de her lintekstilene, de I alle tilfeller en del av de innerste lagene, det som nærmest kroppen, det som dekker alterbordet og det som nærmest relikvien. Jeg vil understreke også at jeg ikke hevder at det materialet som helliggjør det som pakkes inn, men at de her religiøse eller historiske assosiasjonene gjør det spesielt godt egnet til å brukes som et retorisk virkemiddel I denne type kirkeseremonier. De rike, eller de ornate tekstilene, de etablerte en veldig virkningsfull kontrast til renheten I det hvite linet. Og det her materialet samspillet mellom det rike og det hvite, det finner vi, som sagt, I alle kategoriene. Og de rike materialene, som kostbare fløyelstoffer, silke, broderier med gull og edelstener, det blir veldig virkningsfulle topplag da, I det her systemet. Og det de øverste lagene som fungerer som et retorisk display, eller en sånn måte å stille ut og vise frem på, hvor de etablerer det som pakket inn eller kledd på som autentisk, kraftfullt, effektivt. De rike materialene kunne skinne I lyset fra tente lys, en effekt som ble understreket av at tekstilene også ofte beveget seg. Nå jeg straks på slutten her. Tekstil hadde en fundamentell annerledes rolle I middelalderens kirkerom sammenlignet med I dag. Kostbare stoffer var meningsbærende, og de var instrumentelle I det her med å ramme inn og omforme det hellige. Kirkerommene, og spesielt rommet rundt alteret, fremstår som et nakent rom I dag, sammenlignet med den rike materialiteten som vi finner I senmiddelalderen. Og gjennom forskningen min, nå ble det mye trykking her for å få fram alle tekstilene, skal vi se, det ble en for mye. Sånn, gjennom forskningen min så vil jeg vise hvordan tekstil var tett vevd sammen med opplevelsen av å gå inn I et middelalders kirkerom, være med på messe og delta I liturgiske ritualer og seremonier. Avhandlingen forsøker med det å kle på igjen det middelalderske kirkerommet, og avdekke de mange lagene av tekstil og potensielle estetiske effekter som de her tekstilene kan ha hatt. Takk for meg.